Ja, skal vi lage en liten informasjonsvideo her til medlemmer av Kvann om at vi skal etablere laug og hva det betyr for noe. Som de fleste dere vet, så er planter delt opp i forskjellige familier. Her ser vi på Cucumbriatia, som er gresskar og meloner og agurkfamilien, og den er jo delt opp i forskjellige arter. Og hvis du har to sorter fra samme art, for eksempel to Cucumbriata maxima gresskar som blomster samtidig, så vil de krysse. Og alle de forskjellige plantegruppene eller familiene har forskjellige typer regler for hvordan man skal kunne spare frø. Så da er det viktig at vi har folk med kunnskap om hver av de forskjellige familiene, som da kan ta vare på og sikre at vi har et sorts ekte frø fra alle variantene som Kvann skal prøve oss å spare frø fra. Vi etterligner vår oppdeling, vår organisasjon av lauger etter Sesams, altså vår svenske søsterorganisasjon, og danske frøsamlerne sine laugsoppsett. I Sesam og frøsamlerne har litt forskjellige modeller, men mer eller mindre så går det ut over at det er en koordinator og folk som da har lyst til å ta vare på og lære om hver sort under den koordinatoren. Her ser vi for eksempel Sesam sitt laugoppsett, og da ser vi da først på familien, og så arten, og så hvem det er som da er master, og som dere ser så er det ofte flere mastere, eller samme master på flere forskjellige arter. Men ideelt sett så skal vi ha flere mastere, det er litt av målet her. Her er da frøsamleren sin laugoppsett. Og så her ser vi da forslag til norske laugoppsett. Igjen familiene her, artene her, og så hvem det er som er koordinator. Og det kan godt være flere koordinatorer, for eksempel brassicas er en ganske stor familie. Og det er mange, mange forskjellige sorter, og du må egentlig ha ganske strenge regler for å holde hver sorte adskilt fra hverandre, for å holde dem sortsekte, sånn at de ikke skal krysse seg. Og derfor så er det veldig fint om vi har flere mastere. Her for eksempel ser vi Allium-treet, og der har vi Kvann delt opp i tre. Vi har Kepa-løk, som er den vanlige løken, og så har vi Allium-sativum, som er da hvitløk, og så er det alle de andre, det er da Steven som er laugsleder for resten. Her ser vi da kart over Brassica, og som du ser, så er det ganske mange forskjellige både arter, og da sorter innenfor hver av de artene. Her har vi da oppsettet som et eksempel da, på Brassica-laug. Her har vi da rapporteringsskjema, hvem det er som er masteren for sorten. Hver linje skal da representere først da sorten her, ikke sant? Og så hvem det er som er apprentice, altså hvem det er som har tatt på seg ansvar for å ta vare for sorten. Og her ser vi at det er ganske mange enn så lenge da, som har sagt ja til å oppformere Shetland-frø. Da er det jeg som har delt ut frø, og så gitt instruks, har sendt en oversikt over hva man skal kunne, og alle forhold som man skal ta med i betraktningen. Og så skal jeg da rapportere på slutten av året. Går over på selve rapporten i Excel, som ser sånn ut. Her ser vi da på Brassica-laugen, ikke sant? Vi har da når vi sådde frø, om det har gjort noe seleksjonsarbeid, ikke sant? Hvis vi har finnet, for eksempel hvis vi har selektert for farge rød, for eksempel, ikke sant? Da skriver vi inn det. Hvordan de har overvintret, om det er noe spesielt viktig der, hvor mange frø som er spart, og når, og annet og viktig informasjon. Nå er dette bare en mal da, sånn at hver laug, som vi ser her nede, så har vi Allium-lauget, ikke sant, til Steven. Og han har da
andre type kriterier i rapporten sin, ikke sant? Fordi allium er litt annerledes enn brassica. Så de som er laugsleder kan jo selvfølgelig forandre på rapporten som de vil, men her har vi da forskjellige typer oppsett, en for brassica og en for alliums, og så også har vi en for kvann og amaranth og trær. Men tanken er at hver laugsleder skal kunne ha en enkel måte å holde oversikt over hvem det er han har delt frø med, og hvem det er som tar vare på hvilken sorter. Ja, det er da den basic informasjonen som man må kunne for å komme i gang. Hvis det er en laugsleder som lurer på noe, så kan de bare sende meg, Andrew McMillan, en e-mail, så kan jeg hjelpe til med det. Og tanken er at vi holder et dokument, masterdokument, som ser ut som dette her, hvor vi har all informasjon, men at hver laugsleder da har sin egen dokument, og da vil man bare for eksempel ta all av informasjon, for eksempel, og lage en ny dokument, ikke sant, og så lime inn, og så kan du da selektere bort de kolonner som ikke er relevant for akkurat den plantegruppen som man er laugsleder for. Og så kan man selvfølgelig legge til og forandre på kategoriene. Og det viktigste er jo selvfølgelig dataen som skal settes inn her, altså navnet på hvem det er som skal ta vare på det, og så videre. Og da sender ut laugslederen den rapporten til alle som er med i laugen, og de rapporterer en gang i året til laugslederen, og da konsoliderer den laugslederen all den informasjonen ned, og sender den opp til meg, og da oppdaterer jeg den i den totale oversikten over laugene. Sånn er det. Det skal være ganske organisk, men lett å holde styr på. Så da ønsker jeg dere bare lykke til.